Tilgang på natur er viktig for folkehelse og rekreasjon, uavhengig av størrelse på lommeboka di. I de områdene der naturen er lett tilgjengelig, har innbyggerne lavere terskel for å bruke naturen enn der naturen er mindre tilgjengelig. Tall fra SSB viser at fylkene i indre Oslofjord har minst tilgjengelig strandzone, samtidig som tilgjengelig strandzone krymper både i øst og vest Agder og i noen områder på Vestlandet. Hvordan vil statsråden sikre lik rett til naturen for alle? Statsråd Sanner. President, strandområdene er viktig for oss alle, og selvsagt uavhengig av lommebok, og vi må unngå uheldig utbygging nær sjøen. Etter plan- og bygningsloven er det et generelt forbud mot bygging i 100-metersbeltet langs sjøen. Her skal det tas særlig hensyn til blant annet friluftsliv og natur. Forbudet kan fravikes gjennom dispensasjoner og gjennom kommuneplaner og reguleringsplaner. Det er kommunene som har ansvaret for å behandle dispensasjoner og vedta planer, og derfor er det kommunene som har ansvaret for å ivareta allmenne interesser og sikre at vi alle kan bruke strandområdene til rekreasjon. Jeg har tiltro til at kommunene tar dette ansvaret, og at de samarbeider godt med fylkesmannen og fylkeskommunen. Det er gitt en rekke føringer fra sentralt hold for behandling av saker i strandsonen, også under den nåværende regjeringen. Strandsonen er omtalt i stortingsmeldingen om friluftsliv, som ble fremmet av Klima- og Miljødepartementet 11. mars i år. Som det fremgår her, er regjeringen opptatt av å ivareta rekreasjonsverdier i strandsonen. I regioner og kommuner der strandsonen allerede er sterkt utbygd, er statlig sikring av friluftsområder et aktuelt virkemiddel. I pressområder er det samtidig viktig å unngå en bit-for-bit-nedbygging. God og helhetlig planlegging i strandsonen er viktig for å unngå at den bygges ned gradvis gjennom dispensasjoner. Jeg vil også nevne at nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging som ble vedtatt av kongelig resolusjon 12. juni 2015. Her gis det viktige generelle føringer for planleggingen. Et av punktene som er særlig fremhevet er at kommunen skal ta vare på naturverdier og legge til rette for fysisk aktivitet og trivsel for hele befolkningen ved å sikre sammenhengende grønne strukturer, åpne vannveier og nær tilgang til områder for lek, idrett, rekreasjon og nærfriluftsliv. Disse føringene henger godt sammen med byggeforbudet i strandsonen. Praktiseringen av byggeforbudet er utdypet gjennom statlige planretningslinjer for differensiert forvaltning av strandsonen langs sjøen fra 2011. Her er det gitt mer konkrete føringer for kommunene til hjelp ved behandling av plansaker og enkeltsaker. Det er i spørsmålet vist til tall fra SSB som viser at indre Oslofjord har minst tilgjengelig strandsone, og at tilgjengelig strandsone krymper i Aust-Agder og Vest-Agder og i noen områder på Vestlandet. Det er riktig at disse områdene er mest utsatt for press på arealene, og dette er også noe av grunnen til at disse områdene har de mest restriktive føringene. Selv om det bygges i strandsonen, vises tall fra SSB at antall dispensasjoner for nye bygginger 100-metersbeltet langs sjøen har gått ned. I 2014 ble det gitt 1107 dispensasjoner for nye bygginger i 100-metersbeltet langs sjøen, mens i 2015 ble det gitt 719 dispensasjoner. Antall tillatelser i samsvar med plan har også gått ned fra 1194 i 2014 til 811 i 2015. Ljunggren. Svaret. President, i forslag til endringer i plan- og bygningsloven som Stortinget har til behandling nå, så har jo regjeringen foreslått forenkla regler for blant annet dispensasjon. Og Miljødirektoratet har jo vært en av de høringsinstansene som har advart mot dette, fordi de mener at endringer vil kunne bety større utbyggingspress i strandsonen og på grønt områder i tett bygde strøk ved at dispensasjonen senkes. Og det betyr jo at en vanlig familie, en vanlig turgåer, får mindre strand, mindre grønt områder i sentrum og bruker til rekreasjon og folkehelse. Hvorfor mener statsråden at det haster så mye med endringer i plan- og bygningsloven at man ikke tok seg tida til å gjøre den nødvendige utredningen av konsekvenser av hvordan planverket av loven har fungert i praksis siden 2009? Statsråd Sanner. President, regjeringen gjennomfører store forenklinger i plan- og bygningsloven og de tekniske forskriftene, og det med bakgrunn i at vi trenger færre omkamper, kortere planprosesser og lavere kostnader. Det er stort press i boligmarkedet, særlig i byene og i pressområdene. Og den saken Stortinget har til behandling er svært viktig, særlig i byene, for å kunne redusere behandlingstiden ved en del fortettingstiltak. Så er det ikke riktig at forslaget om dispensasjon vil gjøre det lettere å bygge i strandsonen.
For i proposisjonen er det understreket at dette ikke gjelder når det er viktige regionale og nasjonale hensyn. Og viktige regionale og nasjonale hensyn er strandsone, det er kulturminner, det er dyrket mark. Slik at den økte dispensasjonsmuligheten, det vil gjelde i enklere saker, hvor vi mener at kommunene skal ha et større lokalt handlingsrom. Ljunggren? Vi kommer tilbake til denne debatten om plan- og bygningsloven til neste år, da denne salen skal behandle den. Men i naturmangfoldsmeldingen og behandlingen av denne, så ble det undersøkt at Norge trenger økt kunnskap om naturen og mangfoldet, og at det haster med å få utarbeidet et helhetlig økologisk grunnkart for hele landet. Dette vil jo være et viktig arbeid for kommunene i deres plan og arbeidet med arealforvaltningen, slik at verdifulle arter og naturtyper, og at naturen generelt kan sikres mot inngrip og nedbygging. Så mener statsråden at kommunene har nok kunnskap i dag, slik at de kan sikre en helhetlig forvaltning av verdifull natur og friluftsarealer mot nedbygging? Statsråd Sanner. President, det er et godt spørsmål som egentlig fortjener et mer utfyllende svar, fordi det bygger på to viktige elementer i det. Det ene er at man generelt trenger mer kunnskap og kompetanse for å kunne ta vare på natur og både truete dyrearter og annet biologisk mangfold. Det andre er at mange kommuner mangler nødvendig kompetanse. Det mener jeg er et reelt problem, og det er også en av de viktige grunnene til at vi ønsker å gjennomføre en kommunereform med større kommuner, nettopp for å kunne få mer plankompetanse. Det vet vi er et problem i mange kommuner, og jeg har tro på at større kommuner vil kunne styrke kompetansen, men i tillegg så er jeg enig med representanten i at det er behov for også mer generell kunnskap for å kunne ta nødvendig hensyn til natur og miljø.